La oss si at du ser en reklameplakat i bussen. Et nytt teleselskap som har reklame for abonnementer. Det ser noe sånn ut. Ring med Supertele. Fantastisk reklameplakat. SMS 49 øre. MS 89 øre. Og så er det liten skrift her. Per ringeminutt 1,19 kroner står det der. Det er ikke sikkert det er så bra tilbud, men i alle fall det er dette de reklamerer med. Så, basert på denne reklameplakaten her, hvor mye koster det da å sende en MMS? Jo, det er jo selvfølgelig 0,49 kroner eller 49 øre. Så det er jo lett å kunne skrive det. Kan skrive det sånn for eksempel. Kostnad for en SMS, 0,49 kroner. Det er jo bare å lese av her. Men hva med to SMS'er? Hvor mye koster det å sende to SMS'er? Så det koster jo da 0,49 den ene gangen. Og så må det jo koste den samme prisen en gang til, så det må bare to ganger 0,49, eller 0,49 kroner ganger to. Ja, jeg ville bare flytte det litt til siden her. Men kostnad for to SMS'er, det blir jo da være 0,49 ganger to, som er 0,98. Kan jeg regne kalkulatoren hvis jeg ikke klarer det her direkte. Ok, hva med 20 sms'er? Hvor mye koster det å sende 20 sms'er med dette abonnementet? Ja, men det er vel bare å gange sms-prisen med 20, er det ikke det? Vi kan sette opp det. Og 20 sms'er, det er jo 10 ganger mer enn 2 sms'er. Så da er det lett å regne ut 0,49 ganger 20. Det vil bare flytte komma en plass til høyre. Det er jo samme som å gange med 10. Så det blir 9,80 kroner for å sende 20 sms'er. Men hvis vi sier bare generelt, hvor mye koster det å sende x sms'er, der x er et antall? Da kan vi skrive det sånn som det her. Vi kan skrive det sånn. Kostnad for x sms'er, det må være 0,49 ganger x. Det var jo 20 sms'er, da står det 20 her, 2 sms'er, da er det 2 der. Men hvis vi bare sier x, der x kan være et hvilket som helst antall, da kan vi vel skrive det sånn som det her. 0,49 ganger x. Det er nok mange som er litt redde for denne x-en. Det er jo veldig skummelt å begynne å bruke bokstaver i stedet for tall når man skal regne, men jeg håper at det her er klart at x-en her, det kan stå for et antall sms'er som er sendt. Der det ikke er bestemt hva x skal være i øyeblikket. Da kan vi skrive dette på formen her, 0,49 ganger x. Og vi kan skrive det her nå som en formel. Hvis vi kaller kostnaden for å sende x sms'er, hvis vi kaller det for k, da kan vi sette opp en formel for dette her. Kostnaden k, det er nå lik 0,49 ganger x. Der x er antall sms'er som er sendt. Så når det står en x her, så er det som oftest så har x'en en spesiell betydning i ulike situasjoner. Det er ikke sånn at x betyr det samme hver gang. Akkurat nå så er det antall sms'er som er sendt. Mens denne k'en akkurat nå, det er denne kostnaden du har ved å sende så mange sms'er. Du kan skrive det som en forklaring her. Så jeg har tre forklaringer her. Kostnaden, det er K, 0,49, det er SMS-prisen, og X-en her, det er antall SMS'er. Og ofte så kan vi godt skrive 0,49 ganger X. Det pleier en ofte å skrive sånn som det her. K er lik 0,49 X. Og hvis ikke vi skriver gange der, vi skriver et eller annet tall, ved siden av en bokstav, da betyr det gange, egentlig. Så egentlig så betyr det gange her, når jeg setter de to ved siden av hverandre. Og dette her, det er et eksempel på en formel. Og det er en formel som kan brukes for å raskt regne ut kostnaden en har når en sender et visst antall sms'er. Hvis en ville vite kostnaden på 100 sms'er, så kan man regne det ganske raskt. Skriver opp k lik 0,49, og så er det gange her da, som det betyr,
Og så bytter hun en ut x med 100. Jeg skriver 0,49 ganger 100, og det blir vel 49 kroner å sende 100 sms'er. Så det er sånn en kan bruke formelen. La oss se et enda eksempel på formel. Jeg skal vise mange eksempler, det er viktig å gjøre det. Så jeg lager en liten skillelinje her. Så la oss bruke informasjonen her oppe til å lage en litt utvidet formel. For det kan jo hende at den sender MMS-er og at den til og med ringer. Så en kan godt lage en ny formel nå som viser kostnaden for å sende X SMS-er, for å sende Y MMS-er og for å ringe i Z ringeminutter. Da er det plutselig både X, Y og Z. Det er jo litt nifst kanskje, men det er samme prinsippet jeg bruker her. Skal vi se. Så en ny formel, kostnad K for X SMS-er, Y MMS-er og Z ringeminutter. Hvordan skulle en sånn formel se ut? Ta på pause nå, så prøv å tenke litt på det før du spiller videre. Så vi får jo den første delen av formelen, den blir jo lik som i sted. Vi har fortsatt lik k lik 0,49x. Det er jo en del av kostnaden. Men for å bruke samme teknikk, så kan jeg jo bare skrive opp MMS-prisen 0,89 ganger y. Det må bli sånn. Og minuttprisen, den var 1,19, og antall ringeminutter, det var Z. Så jeg kan skrive Z sånn. Og jeg kan velge om jeg vil skrive ganger her, og ganger her, og ganger her. Jeg er ikke nødt til å gjøre det, men det er fint å gjøre det hvis vi gjør det litt klart og tydelig. Så dette blir formelen. Og nå kan jeg bruke denne formelen for eksempel regne ut hvor mye koster det å sende 10 sms'er, 20 mms'er og ringe i en halvtime. Da kan jeg sette inn de verdiene i x, y og z. Så jeg har de opplysningene her. Nå setter jeg rett inn i formelen. Fordi x'en her, det betyr antall sms'er, og det er 10 sms'er jeg skal sende. Da blir den delen av kostnaden 0,49 ganger 10. Og så får jeg pluss 0,89 ganger med antall MMS'er, som nå er 20. Og så får jeg til slutt, jeg må betale for at jeg har ringt i 30 minutter, og det er jo minuttprisen, 1,19, ganger 30. Og hvis en bruker litt, det er ikke så kjapt å regne alt det her i huet, men 0,49 ganger 10, det må være 4,9. Eller 4 kroner og 90 øre. Ganger med 10 kan jeg flytte 0,1 plass til høyre. Pluss 0,89 ganger 20. Ja, hvis en regner litt på det, så ser en at det blir 17,8. Eller 17 kroner og 80 øre. Og den siste, det blir 35 kroner og 70 øre. Og til sammen så blir det her 58 kroner. Og 40 øre. Sånn. Så det er brukt formelen. Setter inn for de forskjellige bokstavene. Så, la meg ta et nytt eksempel. Skal vi se. Så, en oppgave her. Det er litt opplysning først. Det er en bil som bruker 0,7 liter bensin per mil. Det er altså da en bil med bensinmotor som kjører. Og så er oppgaven her, lag en formel som viser bensinforbruket F i liter når bilen har kjørt i x mil. Hva blir det? Jo, og så her så kan vi jo sette opp F, det er jo forbruket. Skal vi lage en formel for det. F er lik, og så er det 0,7 liter bensin som er forbruket per mil. Da kan vi vel sette opp 0,7. Og så må vi gange med antall mil, 0,7 ganger x. Så dette er formelen som viser bensinforbruket F i liter. 0,7, det betyr jo da i dette tilfellet her 0,7 liter bensin per mil.
Og x-en her, det betyr hvor langt bilen har kjørt i mil. Og siden det forbruket er 0,7 liter per mil, og x-en er antall mil, så blir forbruket lik 0,7 ganger x. Og kan vi ha oppgave B her. Bruk formelen til å regne ut hvor mange liter bilen bruker når den kjører i 50 mil. Og da er det vel bare så å bytte ut x-en her med 50. Så forbruket nå, det er 0,7 ganger 50. Så det er antall liter per mil ganger antall mil, som er 50. Og det blir 35 liter. Så når bilen kjører i 50 mil, så bruker den 35 liter bensin. Og det er greit også når en har sånne praktiske oppgaver, at en skriver benevning. Liter her, det er en benevning. Mil er en benevning. En sier hva det tallet betyr. Det er ikke 50 kilometer, det er mil. Og hvis ikke det står mil der, så er det umulig å vite hvor langt den har kjørt. Hvis det hadde stått bruk formelen til å finne ut hvor mange liter bilen bruker når den kjører 50, så vet en ikke 50 hva da. Er det 50 meter, eller hva er det for noe? Så det må være benevning her for at det tallet der skal gi mening. Og på samme måte så må vi skrive liter i svaret for at 35 skal gi mening. Så det er jo klart, når en svarer på spørsmålet og bruker formelen til å regne ut hvor mange liter bilen bruker, og en skriver 35, så kunne en jo mene at ja, da må det bety 35 liter, siden det er det de spør om. Og det er jo for så vidt et godt poeng. Men det er uansett greit å skrive liter. Så en er helt sikker på at en vet hva en har gjort her.